Reaksjonene lot ikke vente på seg da Hauge skole la ut en politisk melding fra Senterpartiets kandidat Tor Inge Vormedal på sin egen Facebook-side. Meldingen tar for seg et av temaene som skapte mest rabalder denne valgperioden, nemlig om ungdomsskoletrinnet på Hauge skal legges ned. Hauge skoles Facebook-side er en offentlig side, det er Haugesund kommunes side. Og der skal det ikke deles eller spres politisk budskap eller politisk propaganda. Jeg er veldig for ytringsfrihet. Jeg er veldig glad for om de diskuterer politikk på alle skolerom, på alle kantiner eller pauserom på institusjonene våre. Men vi kan ikke ha det sånn at politiske budskap knyttet til enkelte skoler eller institusjoner skal spres på skolen. Og da kan jeg jo ta et eksempel. Vi har en video som er spilt inn. Den har vi tatt på Hauge skole. Der jeg snakker om en skole for alle, der alle skal føle mestring. Vi snakker om hjertesoner, altså sykkel, trygg skolevei for alle. Jeg hadde protestert vilt hvis Hauge skole hadde delt den videoen fordi det var tatt på Hauge skole, og kanskje kunne brukes og promoteres opp til Hauge skole. Men når de da legger ut at et politisk budskap som er liksom knyttet til Hauge skoles framtid, og de anbefaler også om å lese og dele, det synes jeg er over alle støvlerskaft. Heller ikke ordfører Arne Christian Moen lar seg imponere. Ifølge instruksen til Haugesund kommune er politiske budskap på kommunale sider ikke lov. Nei, det er jo et alvorlig brudd på det som er retningslinjene, fordi en skole og en administrasjon skal være nøytral og ikke politisk farget. Dette er jo en av partiene i vår koalisjon, men det er like gale uansett hvilket parti det hadde vært, fordi administrasjon, som da skolen er en del av, eller hele kommunen for den saks skyld, skal forholde seg til enhver ledende politisk sammensetning, skal gjøre det som politikerne bestemmer, men skal være nøytrale politisk i alle sammenhenger. Her har det ikke vært det. Skolesjefen i Haugesund legger seg på vegne av rektor Longflat etter at hun ble gjort oppmerksom på budskapet. Jeg ble gjort kjent med dette for noen minutter siden, og da tok jeg en telefon til rektor, og rektor fjernet dette umiddelbart. Rektor innser at dette var en feilvurdering, og det er nå fjernet.